Så hadde svenskene angrepet med alt de hadde av fartøyer, renset opp skjærgården fra Østfold og over fjorden her, bombardert Holmestrand og Moss og Larvik for å stanse jernbanen. Og så hadde de forsøkt å lokke vår marine inne i Tønsbergfjorden. De hadde landsatt Nøtterøy og Tjøme med 10 000 soldater. 12 haubitsere skulle vært satt opp på høyeste punkt på Nøtterøy for å bombardere fartøyene våre, Håøya og Sunnaasen. Deretter ville de invadert landområdet her for å ta Håøya og Melsomvik, og så gå opp på Raet og marsjere inn til Kristiania.